I dag så har vi kommet her, ja, det er noen timer siden nå. Da begynte vi første grunnarbeid med å valse og gjøre til underlaget hardt og greit å legge asfalt på. Så det ikke får noe ujevnhet når vi valser på toppen av asfalten, for den skal jo valses. Så kommer vi jo da ned med utleggeren og setter det på og kjører ut asfalt. Så er det noen som står bak med en skyver og skyver og retter det til tilfellet skal være litt skjevt. Det er veldig utrolig trivelig miljø. Lett å komme i prat med folk. Veldig sosialt i ettertid også. Med tanke på at nå har jeg mange kamerater som jobber der. Det er varmt og godt, og det er like og fysisk arbeid, for å si det sånn. Nei, jeg valgte å ta fagbrev i asfaltfaget fordi at hvis det var spennende, så da fant jeg ut at det var et greit miljø, og mange ildkollegaer da fant jeg ut at disse godt ville fortsette med det. Vi har mange forskjellige jobber, som at vi kjører rundt med en liten utlegger på private tuner og sånn, og så har vi en litt større inn da, som går på mer på store parkeringsplasser og veier til byggefelt for entreprenører og kommuner, og så har vi en stor enda som går på Europaveien og de største jobbene, kan du si. Det er bare vei. Det er i grunnen det vi driver mest med da. Det er jo veldig vanskelig å valse. Du skal over så og så mange ganger, og ikke mer, og ikke mindre. Så skal du ikke vri på asfalten, for da sprekker den. Det er så mye du skal tenke på. Det kjedeligste? Jeg har ikke kommet så langt at jeg har funnet noe kjedeligste. Jeg har ikke det. Jeg trives godt med alt. Jeg gjør det.